Gå ikke glipp av Bluey på Disney Junior. Men nå skal vi se enda et magisk øyeblikk. I dag spiller Blueys pappa og onkel squash. Og Bluey og Bingo har masse moro med å styre dem som om de spiller et dataspill. Men når de har spilt en stund, får alle mer og mer lyst til å vinne. Er du klar, Bingo? Ja, klar! Pop! Yeah! 1-0. Godt jobba, Bluey! Da vi i gang! Hvorfor fortsetter å tape? For at storebrødre bestandig slår lillebrødre. Ok, ett poeng til så vinner vi, Bluey. Det fikser du. Ok. Bare gjør ditt beste, Bingo. Jeg prøver, men kontrollen virker ikke sånn som den skal. Jeg tror ikke det er kontrollen, men dette er ikke over. Oh yeah! Ja! Nå er det over. Jeg vant ikke en eneste gang. Storesøstre slår bestandig lillesøstre. Det er bare sånn det er. Jeg går bort til fontenen igjen. Og Bingo! Klar for omkamp? Ja, jeg må bare drikke litt først. Veldig bra styrt, kompis. Pappa, kan du la onkel Stripe vinne neste squash? Hæ? Hvorfor det? For jeg tror ikke Bingo synes det er noe gøy her. Så god storesøster du er. Hva er det du gjør, Bingo? Jeg fikser deg. Fikser meg? Ja. Dette er antennen som får kontrollen min til å virke. Virker den ikke som den skal? Nei, du gjør ikke det jeg styrer deg til å gjøre, og da vinner Bluey hele tiden. Jeg er lei for det, Bingo. Kanskje dere kan bytte denne runden? Nei. Jeg vil heller styre deg. Er du sikker? Du har nok større sjanser for å vinne med faren din. Nei, jeg vil at vi skal vinne. Vil du det? Hvorfor det? For at storesøstre ikke bestandig skal slå lillesøstre. Sånn, jeg fikset deg. Ja, Bingo. Det gjorde du. Ups! Wow! 1-0! Ja! Bluey! Ja! Ja! Au! Og så rett i bilringen, da! Ok, Bingo. Ett poeng til, så vinner vi. Det klarer du! Det klarer vi! Styrke! Og smidighet! Og besluttsomhet! Bra spilt, lillebror. Ja, takk, kompis. Takk for kampen, lille søster. Takk, Bluey. Til slutt forsto alle at det viktigste når man spiller er ikke hvem som vinner, men at alle har det gøy mens man spiller. Abonner for å finne flere videoer, og følg med på Disney Junior for å se favorittseriene dine.